Enkelte ting glemmer man aldri. Sten har ikke glemt hvordan det var å ri uten sal i Marokko. Og Viola, hun har ikke glemt flørten med Philippe på torget i Montmartre. Nitsan har ikke glemt gleden over å bli tatt opp som medlem i Hell Fugletitterforening. Men noen ting er det lett å glemme. Husk at elektriske apparater og batterier skal leveres inn til gjenvinning. Vi skal ikke samle på ødelagte apparater, for da blir det ikke nok ressurser på jorda. Nei, men Viola da, det der er jo ingen løsning. Når du leverer inn gamle elektronikk, er du snill mot naturen. Husk å gjenvinne. Elektronisk avfall og batterier blir til nye produkter.